I mars kommer nye PlayStation 3, og alle som har et snev av interesse for å spille er nysgjerrige. Vimenn.no fikk prøve før alle andre. Det er Nordisk Film som importerer og markedsfører PlayStation i Norge. Der har de et eget rom bare for PlayStation 3. Utvalget spill derimot var labert. Vi fikk mulighet til å teste tre spill. Genji Days of the Blade, Motorstorm og Resistance Fall of Man. Før vi startet ble vi advart mot at kodene i spillene ikke var helt ferdige ennå, og at sluttresultatet ville bli enda bedre. En ny PlayStation 3 koster rundt 5500 kroner. Til den prisen synes vimenn.no det er helt greit å forvente mye. Hvis du har PlayStation 2 og er fornøyd med den, kan det kanskje være lurt å vente til prisen på den nye maskinen går ned. De siste spillene til den gamle maskinen er nemlig ikke så mye dårligere enn de første spillene på den nye, selv om det er merkbar forskjell. Den nye maskinen inneholder tross alt mye mer krutt. To timer på spillrommet til Nordisk Film i Oslo gir kanskje ikke et optimalt inntrykk, men vi fikk spilt nok til å skjønne at PlayStation 3 faktisk kan klare å holde hva Sony lover. Grafikken er rett og slett sinnssyk, og det er lyden også. Dessuten er det grunn til å tro at det vil lages mengder av tøffe titler til den nye konsolen. Derfor er det bare å glede seg.